Heisan og hoppsan, Mikael her, og i dag så er det en liten start på kanskje en lang, kanskje en kort, og en på en zombie-serie. Vi får se hvor lang den nå er. Jeg skal spille Survival på Town, og jeg må spille på lokal, ellers så funker ikke det. Jeg vet ikke hvorfor, men det er noe sånn det er det da. Så må jeg starte en PC på nytt. Jeg synes jeg er det. Green Run, Norton Hemisphere. Ja. Så sikkert det er feil. Er det sånn? Knirkelyd. Det er en bra stol. Veldig bra knirkestol. Skal vi se det. Fått en semi-killing. Må jo sette på meg headset ordentlig. Sånn. Skal vi se. Vi starter opp en runde igjen. As usual, egentlig. Det kan sette opp, du kan jo starte på runde 10 eller noe sånt da. Men det gjør ikke jo. Oi sånn, jeg må sette på default. You die. No one more. Skal se, det er sikkert, jeg vet det på. Nei, det var ikke noen her. Skal se nå. Where are the zombies? Her er jeg die. Ja, men faen, jeg får ikke ta knifeen for da. Det er så stygt det der. Knifeen funker faen meg aldri, hvis du nesten. Nesten aldri. På Oysan. Det var en smart idé. Knifeen. Så vi tar han med bortover her, så han ikke blir satt på flammer. Lille flamme explosions. Så jeg må bare skrive passordet på under brukeren, nei på under PC-en. Også, hvor er det siste zombie nå? Åh, han står der. That was nice. Så skal vi se. Nå er ikke jeg den super duper beste zombie playeren, men jeg kan jo nå. Oi sånn, jeg kan ikke stå opp her da. Nesten et helt magasin. Ja. Hva skjer da? Men jeg har ikke noe ammo igjen. Ikke bra. Vet du hva vi gjør? Vi gjør sånn her. Wow, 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 min mofo. You're not hit me. Skal vi se, quick revive, hvor er det igjen da? Where is quick revive? Det er opp der det. Det er det vørte. Åpne, nei faen, så er det ikke råd. Nå, her er det råd. Skjer det. Her vet du, quick revive. Det var det jeg skulle ha. We need a little revive. Skal vi se da, den er bare opp. Skal vi se sånn. Da venter vi bare på at de skal spawn. Også sånn. Død ikke. Why you wanna die? Where are the zombies at? Skal vi se. Insta-kill. Wow. You were rask. Very fast. Oh. Nei. Oh, oh god. Det var a failure. Og tillegg på insta-kill. Det var litt litt greiene dårlig gjort av meg.
Men det er på Quick Revive som må kjøpe igjen. Det var jo litt awkward da, men det har ikke så mye å si. Har ikke. Det er dyrt. Da tar vi den. Njukk! Njukka njukka njukka. Så vi prøver å få til denne runden her til å gå litt fort, men... ja. Akkurat nå så ser det ut som det går så veldig fort da, men... så skal vi se, 1002 for dere MP5-en. Kikket, men ganske bra. Det var i hvert fall i startrundene her da. Wow, jeg visste at han kom til å komme. Just come at me, bros. Ok, ikke så close da. Det vil jeg ikke. Ja, kunne jeg vente egentlig til å lade for da, men... that's life, bro. Hva gir du? Var det en sånn med deg? Sorry. Litt hess i stemmen. Ikke våkna for så jævlig lenge siden, men... det var bare at jeg hadde lyst til å spille litt zombies. Så ville jeg recorde det og bare... jep. Så... men det er bare å legge igjen en kommentar i din, på videoen her, på alle videoene, på dere Challenge Accepted-serien min. Så mangler jeg faen meg 2 kroner. Så... blir det... får jeg finne meg en challenge jeg liker. Fordi det er ikke akkurat alle som passer heller da, fordi ja, det er ikke alt som er mulig å gjøre på en måte. Det er ikke. Men da. Oh my god. Der kommer ingen, ok. Jeg fikk en Snapchat, ja. Oi, sånn. Det var litt... ok, nå er jeg litt trappet i et hjørne her, men... det funket bra. Funket bra uansett. Gjorde det. Men din Snapchaten der skulle jeg kanskje ha skjedd på. Nei, vi tar den senere. Sånn. Han er her. Get soundhore. Soundhoring zombies like a boss. Den, hva heter dobbeltappen jeg skal ta? Og så har ikke jeg råd til... fancy. Oi, dogs. Le dogs. I didn't know. Oi, sånn. Jo, jeg visste at jeg hadde på dogs, men... at det var nå, runde 6. Igjen, og jeg var bare ikke på flamme. Where are you? Der er jo. Sånn. Max ammo. Double tap, og så er det... hva er siste perken da? Jo, her på. Din... her. Stamina up. For dem som ikke visste. Men jeg tror nok flesteparten...
visste at det var stemmen opp som var neste perk.